Hei, dette den andre av to presentasjoner om vitenskapelig skriving. I den skal jeg snakke om språk og stil i vitenskapelige tekster. I presentasjon nummer 1 om struktur og sammenheng, så viste jeg utdrag fra en artikkel som illustrasjon på noen av poengene. Jeg kommer til å bruke den samme eksempelet fra den samme artikkelen nå, og her ser dere tittelen på den og forfatteren. Det er bare to hovedpunkt i denne presentasjonen, og derfor en kort disposisjon. Først skal jeg snakke om tre kjennetegn ved språket i vitenskapelige tekster. Det er objektivt, presist og formelt. Et sånt språk skaper det forventede stilnivået i teksten. Det andre punktet vi skal innom er hvordan språket brukes når vi skal henvise til andre tekster. I vitenskapelige tekster bruker vi et objektivt eller nøytralt språk. Å skrive objektivt betyr at teksten handler om faget, feltet, om forskninga di, prosjektet ditt, ikke om deg sjøl. Når du bygger opp argument i teksten, så gjør du det basert på faglige poeng, ikke på personlige preferanser. Vi skal se på et avsnitt fra eksempelteksten. I studien som denne artikkelen handler om, så ble det utviklet et undervisningsprogram. Funksjonen til dette avsnittet er å argumentere for hvorfor undervisningsprogrammet ble laget som det ble. Her ser vi at forfatterne ikke argumenterer ved hjelp av subjektive preferanser om undervisning. Det står f.eks. ikke «Vi syns at et sånt undervisningsopplegg bør bestå av». De skriver derimot om andre studier av undervisningsprogram, som har hatt omtrent samme hensikt som det de selv skulle lage, og som har vist de effektene de selv er ute etter å vise. Og det er en faglig måte å bygge opp argumentasjon på. Å skrive objektivt innebærer også at vi skal unngå påstander som vi ikke har belegg for. Det handler om å henvise til annen forskning og andre forskere, eventuelt til andre typer dokumentasjon på påstander, som jeg viste eksempler på i starten av presentasjon nummer 1. Husk at det kravet likevel ikke fører til at du må ha en referanse etter hver eneste setning i teksten. Å skrive presist betyr f.eks. at vi i vitenskapelige tekster ikke bør skrive tvetydig. Det er bedre å skrive overtydelig for å sikre at setningene og sammenhengen mellom dem ikke er til å misforstå, enn at noe blir tvetydig. Et ord bør derfor ikke skifte innhold i løpet av teksten, og det er ikke så veldig stort behov for å variere språket ved hjelp av synonym. Hvis dere leser introduksjonen i eksempelartikkelen, så vil dere f.eks. se at forfatterne veksler mellom å bruke ordene undervisningsopplegg, undervisningsprogram og undervisningsmetode. Her er et av hovedtemaene i studien deres, og de kunne valgt å være mer presis ved å bruke samme begrep hele tida. Å skrive presist betyr at vi ikke skal skrive vagt. Det passer sjelden å skrive setninger som begynner f.eks. med «noen hevder at». Det bør være mulig å skrive hvem de her noen er. Det er som oftest andre forskere, eller kanskje det er journalister eller politikere. Du kan gjerne søke opp ordene i teksten din «noen», «flere» eller «mange», og erstatte dem med konkretiseringer av hvem du egentlig henviser til. Å skrive presist innebærer også å skape god og tydelig sammenheng mellom setningene og avsnitt ved hjelp av tekstkoblinger eller bindeord. Jeg skal vise eksempel på noen sånne. Her kommer noen eksempler på tekstkoblinger fra det samme avsnittet som jeg viste i stad. Her bruker forfatterne to typer tekstkoblinger. Den første typen tekstkobling er mellom et substantiv i ubestemt form i den ene setningen, og det samme i bestemt form i den neste setningen. I den første setningen her er substantivet i ubestemt form en meta-analyse. Og i neste setning gjentas dette i bestemt form, analysen, riktignok uten forstavelsen meta. Og dette er en sammenkoblingsmetode som brukes i de fleste typer tekster, ikke bare vitenskapelige. Den andre tekstkoblingsmetoden er å bruke bindeord, her følgelig, som viser at neste setning er en konsekvens av den forrige. Følgelig kan sies å være et litt høytidelig ord for å uttrykke konsekvens. Det går fint an å bruke mer hverdagslige ord som bindeord, sånn som dermed. Andre hverdagslige bindeord som fungerer fint i vitenskapelige tekster er derfor, likevel, imidlertid, på den ene sida og på den andre sida,
på denne måten, samtidig, for eksempel. Og de her knytter setningene sammen på ulike måter. De kan brukes til å vise konsekvens, som i eksempelet, eller til å vise motsetninger, til å fremheve noe, eller til oppramsing eller oppsummering. Dere kan finne oversikter over sånne bindeord og hva slags funksjoner de kan ha i teksten, for eksempel på skrivesenteret.no. Alle sånne bindeord brukes i de fleste teksttyper, ikke bare vitenskapelige. De er derimot ekstra gode å ha i vitenskapelige tekster, der vi må skrive presist og unngå tvetydigheter. Det skal ikke være opp til leseren å gjette seg til sammenhengen mellom setninger eller avsnitt. Det som kan være poenget i skjønnlitteratur, det skal være helt tydelige sammenhenger i vitenskapelige tekster. For å vise eksempler på en tredje type tekstkobling, så har jeg valgt ut et annet avsnitt fra eksempelartikken. I her avsnittet skal forfatterne forklare på hvilken måte de analyserte dataene sine. Det er et veldig viktig avsnitt på slutten av metodekapitlet i teksten din. De her forfatterne har to typer data, fra spørreskjema og fra fokusgruppeintervju. Og avsnittet inneholder informasjon om hvordan begge typene data ble analysert. Selv om det meste av avsnittet handler om analysen av fokusgruppene. I den siste setningen bruker de den tredje typen tekstkobling, nemlig et pekeord. Dette, som peker tilbake på noe som allerede er introdusert i teksten. Det kan være noe som står i samme setning, noe som står i setningen foran, eller noe som står i hele avsnittet. For å få teksten presis, er det derfor viktig at det er helt tydelig for leseren hva pekeordet peker på. Setningen i eksempelteksten er «Dette ble gjort flere ganger», inntil vi satt igjen med utsagn og stikkord som videre ble kategorisert. Hva er det som ble gjort flere ganger? Er det prosedyren i den siste setningen før ordet «dette», eller er det i de to siste setningene? Det vil variere hvor lett eller vanskelig det er for leseren å se hva det du peker tilbake på. Så bruk litt tid på hvert pekeord for å sjekke om du har tydeliggjort hva ordet peker på. En måte å tydeliggjøre sammenhengen på når du bruker pekeord, er å gjenta et ord for å presisere. Et sånt eksempel finner vi i andre setning i drøftinga på eksempelartikkelen. Første setninga i dette avsnittet er «Selvoppfattelsens evaluerende dimensjon synes relevant for å belyse resultatene». Det er ikke umiddelbart helt enkelt å forstå hva denne setningen betyr uten å ha lest hele artikken. Poenget her er likevel å vise hvordan neste setning inneholder et pekeord, denne, som konkretiseres ved å gjenta ordet «dimensjon» fra setningen foran. Det er en funksjonell måte å knytte sammen setninger presis ved hjelp av pekeord. Stilen i vitenskapelige tekster er formell. Å skrive formelt betyr ikke at vi trenger å skrive høytidlig eller stivt. Her skal jeg vise noen eksempler på hva jeg legger i å skrive formelt. For det første så unngår vi å bruke muntlige fraser eller småord som «veldig», «jo» og «kanskje». For det andre, vi bruker ikke ord som beskriver våre egne personlige vurderinger, sånn som spennende, tøft, synd, vanskelig, heftig eller kjedelig. Vi skal se på et kort utdrag fra eksempelartikkelen i forbindelse med dette. Eksempelartikkelen handler om en studie der forskerne har laget og testet en ny undervisningsmetode for å redusere testangst. Testangst betyr at studenter er ekstremt spent for eksamen eller prøver. Det er nokså sannsynlig at forskerne både håpet og trodde at den nye undervisningsmetoden skulle virke, men den gjorde ikke det. Studentene sin testangst ble ikke redusert. Og det er hovedresultatet deres, og det står, i første setning i konklusjonen i teksten. Undervisningsmetoder tilpasset studenter med høy testangst og lav selvoppfattelse i matematikk, bedret selvoppfattelsen i matematikk, men reduserte ikke deres testangst. Å ikke oppnå det du håper på etter et omfattende prosjekt, som du har tro på, kan være en stor nedtur. Men det skriver vi ikke. Det står aldri i vitenskapelige tekster at dette var synd eller kjipt. Negative resultat formidles like nøytralt som positive. Å skrive formelt innebærer jo at vi begrenser bruken av personlig pronomen i stor grad. Hva slags personlig pronomen det er stilmessig korrekt å bruke varierer fra fag til fag. Innen medisin og helsevitenskap er det mange som skriver uten personlige pronomen i det hele tatt. Andre bruker pronomenet vi,
Og noen få kan også bruke jeg, men det sjelden. I vitenskapelige tekster brukes omtrent aldri personlig pronomen i andre person, det vil si du og dere. Hvilke ord skal vi velge da, hvis vi ikke kan bruke personlig pronomen, men fortsatt skal formulere oss presist? Her er noen tips fra eksempelartikkelen, som er en tekst med svært få personlige pronomen. Dette avsnittet om analysemetode så vi på tidligere. Her er det flere setninger som er skrevet i passiv form i stedet for aktiv. For eksempel den aller første setningen. Data i spørreskjemaet er analysert ved hjelp av SPSS-19. Her er det ingen personlige pronomen. Det står ikke «Vi analysert data i spørreskjemaet». Og likevel er setningen tilstrekkelig presis. Det var ikke nødvendig å skrive akkurat hvem som analysert dataen. Å skrive i passiv form er en måte å begrense bruken av personlige pronomen. Men noen ganger er det viktig for presisjonsnivået i teksten å skrive hvem som har gjort hva. Og da kan passiv form av verbet føre til en upresis formulering, hvis vi utelater personer eller aktører fra setningen. Hvis det er viktig å vise hvem som har gjort hva for presisjonsnivået i teksten, så kan vi velge å skrive setningen i aktiv form, for da må vi ha med et subjekt. Men vi kan også holde oss til passiv form og konkretisere hvem aktørene er på den måten som forfatterne har gjort her. De henviser til seg selv som førsteforfatter og de to øvrige forfatterne. En annen mulighet å henvise til personer på er å bruke initialene til forfatterne. Vi ser i nest siste linje her at forfatterne også har brukt pronomene «vi» for å henvise til seg selv. Teksten foran var litt mer presist ved at de skilt mellom førsteforfatterne og de to andre i stedet for å bare bruke «vi». Innenfor mange fagtradisjoner er det helt i orden å skrive «vi». Og i noen er det også vanlig å skrive «jeg». Snakk med veilederen din for å avklare hvilken stil som passer i din tekst. Til slutt vil jeg se litt om hvordan vi kan skrive når vi henviser til andre tekster. Som jeg var inne på i presentasjon 1, så henger vitenskapelige tekster sammen med andre tekster. Vi dokumenterer denne sammenhengen ved hjelp av språket. Nærmere bestemt siteringer, henvisninger og referanser. Vi henviser særlig mye i introduksjonen, eventuelt teori, og i diskusjonen. Metodedelen har få referanser, og i resultatdelen er det som oftest ingen referanser. Vi kan henvise til andre sine arbeid på to hovedmåter, direkte sitat eller parafrasering. Direkte sitat betyr å skrive akkurat det samme som den andre har sagt. Da markerer vi den teksten vi har lånt med sitattegn. Her passer godt for eksempel på definisjoner, som vi så i eksempelet i presentasjon 1. Å parafraser er å gjengi en annen tekst ved hjelp av dine egne ord. Her brukes i mye større grad enn direkte sitat. Uansett om du siterer direkte eller omformulerer, så må du alltid oppgi kilden din, det vil si hvor du har hentet det herifra. Vi må være ærlige i måten vi håndterer andre forskere sine tekster og resultat på. Det vil si at du må skille tydelig ved hjelp av språket hva som er din stemme og hva som er andres. Hvis vi ikke gjør det, så står vi i fare for å plagiere. Plagiat betyr at innholdet i teksten skjer ut til å være ditt eget, når det egentlig er noe du har hentet fra andre. Det kan skje for eksempel hvis man unngår å bruke referanser. Og plagiat er juks. Nå skal jeg vise eksempel på parafrasering, heldigvis ikke på plagiat. Som dere husker, så handler denne eksempelartikkelen om ekstrem eller uoverkommelig spenning foran en prøve eller en eksamen, såkalt testangst. Her er de to første avsnittene fra eksempelartikkelen der begrepet testangst blir presentert. I avsnitt 2 skal forfatterne vise hvor vanlig testangst er. Og da viser de til resultat fra mange tidligere studier av testangst. Og så parafraserer de disse studiene, for eksempel ved i andre og tredje linje, og skriver at mellom 20-35% av college-studenter har testangst. Legg merke til at her kommer det to referanser i kilden bak denne nok så korte påstanden. Det betyr at forfatterne selv har trekt sammen resultatene fra to studier. Å trekke sammen funn fra flere artikler i en sånn parafrase har flere fordeler. For det første, det er en effektiv måte å vise resultatene fra feltet ditt på. For det andre er det mye lettere å lese en parafrase enn en oppramsing av hvert enkelt funn. Og for det tredje viser en sånn sammenfatning at du er i stand til å abstrahere det du leser og se det i sammenheng både med andre artikler og ditt eget arbeid.
Videre ser dere at det kildehenvisninger etter eller inni hver eneste setning i dette avsnittet. Det resultatene fra andre studier forfatterne de har plukket ut her, og de bruker ikke tid på å skrive noe mer om hvordan de andre studiene er utført. Dermed får de plass til en grundig oppbygd argumentasjon for hvordan de har avgrenset prosjektet sitt i løpet av bare ett avsnitt med 9 kildeanvisninger. Men hvis dere ser på avsnitt 1, som altså er det aller første avsnittet i teksten, så er det ingen kildeanvisninger i det. For som jeg sa, det er ikke sånn at hver eneste setning i en vitenskapelig tekst må ha en referanse. Noe av informasjonen er generell, noe er dine egne slutninger, og de trenger ikke henvisninger. Hvis du er i tvil om noen av påstandene din kan stå uten referanse, så er det en fornuftig ting å spørre veilederen din om. I her avsnittet fra eksempelartikkelen finner vi et eksempel på direkte sitat markert med hermetegn midt i avsnittet. Direkte sitat brukes i langt mindre grad enn parafrasering i vitenskapelige tekster, men det er fint å variere. Og i noen tilfeller er det ikke nødvendig å parafrasere. For eksempel dersom du skal bruke en presis definisjon, som vi så et eksempel på i presentasjon 1. Eller som her, hvis du skal henvise til andre typer tekster som strategidokument eller lovtekster, eller som her, rammeplan for sykepleie. Som forfatterne nevner eksplisitt i teksten før sitatet, i tillegg til at de har en standard henvisning i parentes etterpå. Forfatterne av teksten har brukt direkte sitat i noen flere tilfeller i løpet av artikkelen, og de nevner alltid kilden sin i teksten foran sitatet. Det er ikke nødvendig, men en fin måte å tydeliggjøre hvor sitatet stammer fra. Og det skaper variasjon i måten vi henviser til kilder på. Når jeg snakker om presist språk, så er at det ikke er nødvendig å variere språket med for eksempel å bruke synonym. Men jeg vil anbefale dere å variere måten dere formulerer dere på når dere henviser til andre tekster, for det kan gjøre teksten lettere og mer interessant å lese. Når du leser artikler og pensum, så kan du legge merke til hvordan andre forfattere formulerer seg når de henviser, og bruk det som tips til å skape variasjon i din egen tekst. Til slutt en kort oppsummering. Skriv heller overtydelig enn tvetydig når du skriver vitenskapelige tekster. Husk tydelige tekstkoblinger og pekeord. Skriv faglig, ikke personlig. Rydd bort dine personlige vurderinger av feltet og fremgangsmåten og resultatene. Og skill tydelig mellom hva som er din stemme og hva som er andres stemme. Varier gjerne måten du bruker språket på når du henviser til andre. Lykke til med skrivingen!